I dag skal jeg synge Cash with meg i New York, og det er en veldig etterlengtet video. Jeg har allerede fått veldig mange spørsmål om å gjøre det. Så i dag så skal jeg vise ikke alt jeg kjøpt. Jeg prøvde å spille den inn to ganger nå, men lyset har vært dårlig, så du har egentlig ikke kjøpt noen ting. Så jeg satser på at den gangen her så går det. Tusen takk til alle som stemte på meg. Det er jo på grunn av dere at jeg fikk faktisk å dra til New York. Det er jo helt sykt å tenke på. Men jeg tror egentlig at jeg har snakket nok nå. So let's get started! Kjøpte en genser fra Zara. Også på Forever 21 så kjøpte jeg den grå cardigan her. Den er veldig enkel. Så kjøpte jeg den her. Toppen fra American Eagle. Det er en helt vanlig treningstørre, men fargen er en butikk som jeg hadde gledet meg masse til å handle på, var Abercrombie og Abercrombie & Fitch. Men det er den verste butikken jeg har vært inn på noensinne. Klærne, de hadde ganske mange fine klær, men jeg klarte ikke å være der. Det dundret musikk, og parfumelukta var helt sinnssykt sterk. Du ble svimmel av lukta, og du så ingenting i butikken fordi alt var mørkt. Og så var det små sånne dimmelys på klærne. Åh, fy faen. Der var det rett inn, rett ut. Jeg fant meg et ekvalg, en ting. Og det var denne cardiganen. Den er jeg veldig fornøyd med da, nå er det sånt skal sies. På Zara så kjøpte jeg en skinnjakke, som ser sånn ut. På American Eagle så kjøpte jeg to bukser. Den ene er helt svart, enkel. Og den andre ser sånn ut. På Victoria's Secret så kjøpte jeg blant annet pyjamas-set. Pyjamas, ja. Og overdelen ser sånn her ut. Tynn og veldig god å søve i. Og buksa. Buksa, den er fin. Sånn ser den ut. Også på Victoria's Secret så kjøpte jeg den leopard soveshortsen her. På Forever 21, som var litt billigere, så kjøpte jeg noen sovesett til $12. Og da fikk du med den shortsen her. Og skjorta her. Og den er så god. Den er så god. Jeg har sovet inn nå, etter at jeg kom hjem. Og det er det jeg har aldri sovet så godt før. Det var jo Nike-sko veldig, veldig, veldig billig der. Og da kjøpte jeg to par sko. Det første er det her. For det første, fargen er helt sinnssykt nydelig. Og jeg tror jeg kommer til å bruke dem her mer til skolen, hverdags og sånne ting. Ikke så mye til trening. Liker dem veldig godt. Og de koster rundt $100. Typ 600 kroner. Det andre paret er dem her. Og dem skal jeg jo bruke mer til trening. De er sinnssykt gode å ha på seg. Vi endte opp med å gå rundt de siste dagene og shoppe i denne her. Det kostet $90. $90, 500 kroner. Så kjøpte jeg to vesker. Den ene er fra Forever 21 og ser sånn ut. Den ser sånn ut. Kjøpte jeg tre stykker, denne her. De som er helt, helt enkle. Og selvfølgelig masse truser. Brandy Melville kjøpte jeg denne shortsen. Og det skjørtet her. Og på American Eagle så kjøpte jeg den kjolen her. Så kjøpte jeg en genseren her fra Zara. I verdens deiligste, mykeste stoff noensinne. Jeg kunne jo ikke dra fra Victoria's Secret uten å kjøpe meg en hatt. Sånn typisk pink hattegenser. Fra Forever 21, og en t-skjorte fra Topshop. En genser fra Brandy Melville. Ja, hvordan vet jeg ikke helt. Strikkagenser fra American Eagle.
Synes det var utrolig søtt, og det blir veldig fint. Toppen her, som var sånn... Jeg har kjøpt enda en ting på American Eagle, faktisk. Og det var denne toppen. Og så kjøpte jeg et langt kjørt på Hennes Møritz. Det var litt delte meninger om. Men det var utrolig godt å gå rundt i hvert fall da. Det ser sånn ut. En hettegenser til fra Victoria's Secret. Pink. Så da kjøpte jeg to selvbrunninger. En for ansiktet fra Saint-Tropez. Og en spray for hele kroppen. Og så kjøpte jeg en ansiktsrens fra Bliss. Så kjøpte jeg en sånn krem som skal dekke over synlige porer. Denne setting sprayen fra Urban Decay. Den gjør at sminken holder i mange flere timer da, enn den ellers har gjort. Tinted moisturizer fra Laura Mercier. Og en concealer fra Kat Von D. En foundation fra Makeup Forever. Utrolig god. Veldig sånn naturlig og fin. Og ja, jeg liker den utrolig godt. Det er Hoola Bronzer fra Benefit. Egentlig samme greia som Too Faced sitt sjokoladepuder. Men det var litt artig å teste noe nytt. Fake Up Concealer fra Benefit. Ja, dere ser den ikke, men den ser sånn ut. Så i midten så har den concealer, og rundt så har den veldig sånn fuktighetsgivende krem. Så den er utrolig myk og glatt på huden. Og den liker jeg å bruke under øynene. Da kjøpte jeg fire forskjellige mascara. CoverGirl Plump Crusher. Define a Lash fra Maybelline. Maybelline. Og They Real fra Benefit, som jeg har hatt før. Utrolig god mascara. Verdens beste. Og så kjøpte jeg to parfymer fra Ralph Lauren og Versace. Versace. Kjøpt to bikinitruser, en helt svart, og selvfølgelig en i rosa. Kjøpte, herregud, fem bikinier. Alle sammen er like. En som ser sånn ut, som jeg liker utrolig godt. Vet ikke om dere ser så godt. Så kjøpte jeg en i veldig sånn fersken farge. Og fargen der likte jeg også så godt, at jeg kjøpt en i... Ja, annen fasong der, vet du. Veldig sånn fresh rosa, da. Det er et texel fra Brandy Melvin fra Victoria's Secret. Så kjøpte jeg en tynn kåpe fra Zara, som jeg er sinnssykt fornøyd med. Den ser sånn her ut. Vannflaske fra Victoria's Secret. Og da kjøpte jeg et par solbriller fra Ray-Ban. De ser sånn her ut. Og det aller siste jeg kjøpt var en parkas. Jeg var litt spent på om jeg ville få den med meg hjem, eller om jeg måtte ha den på flyet. Men det gikk faktisk helt fint. Så kommer jeg på Zara. Ja. Jeg håper dere liker videoen. Likt innkjøpet. Og igjen, tusen takk til alle som stemte på meg. You're the best!